Palestina-komiteens ungdomsgruppe har også vært aktiv i å organisere denne demonstrasjonen. Marius Graff, derfra, vær så god til deg. Tusen takk. Veldig, veldig fint at så mange har meldt opp. Jeg heter som sagt Marius Graff, og jeg er leder for Palestina-komiteens ungdomsgruppe her i Tromsø. Israels offensiv mot Gaza-stripa øker. Ifølge NRK er minst 30 palestinere drept, og 3 israelere de siste dagene. Det meldes også at hundrevis på hundrevis av skadde, sivile palestinere og israelere. Israel som okkupant, og verdens tredje største militærmakt, spiller en offerrolle og kaller drap på palestinere for selvforsvar. Mediene fremstiller Israel, okkupanten og palestinere, de okkuperte folket, som likeverdige parter. Dette er en bevisst avledningsmanøver fra Israels side for å legge alt ansvar over på palestinere. I mer enn 5 år har 1,6 millioner palestinere på Gaza-stripa vært underlagt en folkerettsstridig blokade. Mer enn halvparten av befolkningen er barn. Israel driver med kollektiv avstraffelse av palestinere, og dette må det bli slutt på nå. Jeg vil også rette fokus på norske myndigheter sin håndtering av situasjonen i Gaza, spesielt byrådet i Tromsø og utenriksminister Espen Barth Eide. Byråd for næring, kultur og idrett, Jonas Stein Eilertsen, sa til Nordlys i går at kommunen skal styre kommunen, ikke drive utenrikspolitikk. Dette mener jeg er useriøst av Eilertsen. Gaza har siden 2001 vært vennskapsby med Tromsø, og Tromsø har stolte tradisjoner i solidaritetsarbeid med Palestina. Det er ikke sånn at vi ikke samarbeider med de andre vennskapsbyene våre. Problemet her er at situasjonen i Gaza ikke passer inn i virkelighetsbildet til Eilertsen og resten av byrådet. Av våre vennskapsbyer så er det Gaza som trenger vår solidaritet mest. Nå over til Espen Barth Eide. Til TV 2 tidligere denne uka så sa han: Israel har rett til å forsvare seg. Det er viktig at de gjør det. Det må ikke være noen tvil om at hvert land som er angrepet den måten som Israel har blitt, vil måtte reagere på det her. Jeg vil avløse dette sitatet med å sitere Noam Chomsky, en av vår tids viktigste akademikere og langtids palestinaaktivist. Han sa: When Israelis in the occupied territories now claim that they have to defend themselves, in the sense that any military occupier has to defend itself against the population they are crushing. You can't defend yourself when you're military occupying someone else's land. That is not defense. Call it what you like, it's not defense. Det Israel gjør, kan ikke kalles å forsvare seg. Så lenge Israel okkuperer palestinske områder, vil han alltid, alltid være den angripende parten. Det finnes ingen såkalte legitime militære operasjoner fra israelsk side. Under angrepene på Gaza i 2008-2009 ble over 1400 palestinere drept. Og det har blitt varslet om at en invasjon av Gaza nå kan bli enda blodigere. Bakkestyrkene står klart til invasjon, og bombene regner ned døgnet rundt over Gaza. Det har vi ikke råd til. Derfor må vi komme med noen krav for å få slutt på denne konflikten. Hva bør vi kreve? Norge må kreve at Israel umiddelbart stopper angrepet på Gaza. Vi må kreve at norske våpenfabrikker underlegges det samme eksportforbudet til Israel som våpenfabrikker på norsk jord. Vi kan ikke godta at norske våpen brukes mot det palestinske folket. Vi må kreve slutt på norsk økonomisk bistand til den israelske okkupasjonen. Vi må kreve økonomisk boykott av Israel. Hver dag kjøpes og selges det varer i norske butikker. Noen produsert i Israel, mange produsert i palestinsk, okkupert palestinsk område. Vi kan ikke godta at Israel tilraner seg palestinske ressurser. Og Norge må, som 133 andre land, anerkjenne en palestinsk stat med rett til fullt medlemskap i FN. Takk for meg.